Yes, da sitter jeg her sammen med Ine Stensland, som har litt av en historie å fortelle. Ine, ja. Fortell, hva for intervjuer jeg deg nå? Fordi jeg har vært på klassetur over Rydjøvet til London, og reiste mandag, skulle hjem på fredag, men vi kom hjem for en time siden. Kom hjem for en time siden? Yes. Og det var den her berømmelige Asker som gjorde at dere måtte være litt ekstra lenge. Hvordan kom du hjem til slutt? Til slutt så fikk skolen hykket gang til å kjøre til Newcastle. Så fikk vi sitte både her tilbake til Norge. Det tok mer enn den ene timen flytur det på en måte det tar? Ja, det tok 25 timer. 25 timer. Var det verdt det? Ja, på alle vis. Du kom jo hjem. Vi kom oss hjem, og det var et ganske bra opphold på båten også. Jeg fikk god mat, norsk mat, spekeskinke og alt dette, i stedet for Tore toast med honning på. Så det var bra. Så bra. Og i dag, når du kom av båten, så ble du, det er ikke bare Fang.org som intervjuet deg i dag? Nei, det var TV2 og NRK og alle avisene stod der. Ja, da oppfordrer vi våre seere til å følge med på de store riksdekkende kanalene i kveld. Yep. Yes. Ja, men det er bra. Da ønsker vi deg velkommen hjem. Takk.